Kom igjen! Kom igjen! Thank you.
jag tar kroll till er. Anja, bra spel. Kör, emot er, kör. Thank you.
Kom igjen! Skyt, skyt!
Dobro, prospjel. Dobro, da se kontrolira vibor. Poskrivo na rek, malo šica. Zdravo, gdje nuk, kudu neka cikla. Hajdemo gdje cikla. Kom igjen. Diagonal.
Flytt opp, flytt opp. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Take that.
Ja. Thank you.
kan nå i minutter. Ligg på! Kom igjen! Kom igjen!
Thank you.
Kom igen!
Yeah.
man jo som indreløper få på plass ved siden av deg. Jobb tre. Jobb. Per, vis deg! Vis deg, Per! Kom igjen! Bra! God ball, Kjellvik! Bra forsøk! Oi, skudd deg! Kom igjen! Kom igjen! Hildre, springer på alt og jager på alt! Kom igjen, Hildre! Kom igjen! Alle, kom igjen! Lenge igjen, gutta! Skal vi verne om resultatet? Kom igjen! Det er bra. Ja, Martin, du må følge mannen her! Du står stille et øyeblikk, Arthur. Kom igjen nå. Her jobber jeg jobbe hele veien. Kom igjen, Ivan! Ta over! Trøsten der, Arthur. Må du komme inn? Skyv, Ivan! Kom igjen! Arthur, du mannen din! Bra! Kom igjen, Per! Kom igjen, Per! Snikker, Per! Bra, Arthur! Nei, det er Per. Den er din, Per. Kom igjen. Bra, Per. God ball, Arthur. Kom igjen. Vente på laget.
Ligger lite lavare här, sånt, i lag med andra. Det
Kom igjen, Per. Kom igjen, Per. Kom igjen, Per. Per, Hildre, kom igjen. Kom igjen, kom igjen. Hildre, Hildre. Magnus bare ligger der, ja. Bra, ligger. Kom igjen, kom igjen. Kom igjen, kom igjen. Kom igjen, kom igjen. Kom igjen, kom igjen. Kom igjen! Kom igjen, Brassman! Sett, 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 sett! Kom igjen! Brukar du skåre sent? Ja, vi brukar det. Jeg skal bare vente på det. Og tiden skal gå, så vi kan skåre. Kom igjen, Brattvann! Der skal vi vinne! Hold fokus! Kom på samme posisjon, så er det Alex som stopper. Da er Stian igjen. Dekker han vekk igjen. Stian ned på plass. Første, let's go! Kom igjen, kjør! Alex, Stian ned! Bra, Nikolai! Kjempejobb! Dekk, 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 dekk! Thank you.
Nästa! Yeah.